Bullseye. Hallo folkens, jeg spiller Daniel Isar og kommer til en helt ny video på kanalen. I dag spiller vi Survival Games med Jørgen eller Da Korsas. På 4000 City! Yeah. Ah! Slapp av. Slapp av. Først vil jeg bare si at dere må huske å subbe... Subbe Jesper. Da Korsas. Og Jesper, eller da Daniel Isar. Ja, han er i beskrivelsen, og så skal sikkert Jørgen gi en shoutout. Ja, shoutout til Prideworks, som jeg fikk låne denne brukeren her. Som du ser helt over til venstre der. Det er et ganske kult navn, og han fortjener skikkelig props for at jeg fikk låne hans bruker. Tar du den der liksom i midten, hvis du skjønner, den der? Ja. Den der skråe. Men hvor går vi? Hvor går vi? Jeg bare følger til meg, jeg bare tar noe random, jeg. Og håper på det. Åh, jeg feilet. Jeg fikk fiskesang da, i hvert fall. Som er jævlig viktig. Følg til meg, Jesper. Jeg tror jeg vet hvor vi skal gå. Se. Sånn, og så går vi opp hit. Og så tar vi en... Åh, ja, akkurat her vi skal gå, vet du. Skal gå inn her. Ja, bare ta noen kjøster. Ja, jeg så det å fiske sånn. Hvis du mister nettet ditt nå, så klikker jeg. Vi hadde akkurat sånn skikkelig bra recording, så klarte han å miste nettet ditt. Og så tok jeg igjen med 421 abonnenter. Nei, point. abonnenter ofte. Nei, sorry. Fordi jeg har nære 400 abonnenter, så bare tenkte jeg. Jeg lovet han da. Åh, vi skulle gå der hvor vi var... Ja, han gjorde det. Så nå skal jeg vite det Epic 10-2. Jørgen, se hvor jeg landet! Åh, jeg tok på boots i lufta. Smartingen. Vent da, jeg vet hvor det er sånn dritbra Tiger 2. Ta brua. Det er Tiger 2 der. Ja, jeg vet hva du mener. Og så tar jeg den andre. Nå er det... Jeg har ikke sverden engang da. Det får du. Ja, fordi jeg har stønnsverd nå. Og jeg har woodsword, men jeg har fiskesang da, som jeg kanskje er litt bedre. Jeg har også fiskesang, så. Det er jo fiskesang jeg er oppe, da. Det gjør jo så du vinner nesten, altså. Hvis du er god med, altså. Ja. Så det hjelper egentlig ikke deg, men nei. Hæ? Gjerne diamond. Oh my gosh. Vi får en dia til. Det er jo 3 tier 2 til. Ja, pluss at vi kommer skikkelig til å få de spawn også. Ni der stikker to. Skal vi se her, altså. Oi, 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 jeg er også boy. Boy. Jeg er boy, jeg vet du. Oh boy. Oh boy. Så det er mye rart. Hvor skal vi nå gå nå? Jeg steinsvarer til deg. Hvor er du? Kort. Å, jeg skal bare drepe en død. Jeg er ikke drept. Før så løper jeg fordi jeg så en død, men nå bare... la oss drepe han. Jeg tror jeg er litt armen. Ok, det er ikke bare å la oss drepe han, altså. Ok, hvor er du? Dot turn around, though. Jeg drepte han. Hvor er du nå? Jeg er ved Tire 2. Ja, de andre Tire 2s. Jeg er ved den Tire 2-en ved brua. Heller jeg er på sånne mange steinklumper akkurat nå. Gå mot south. South? Mm. Ok, jeg går mot deg. Og jeg er bak deg. Åja, halla. Jeg har armor til deg. Hi, mate. Det er ikke armor til meg. Jo. Æsj, ekkelig. Jeg sa ikke at du trengte det. Nei. Så nå blir du ikke så irritert, siden nå kaster jeg alt jeg ikke trenger. Yay. Jeg vet jo at alle av dere blir litt tørt også, for jeg kaster aldri ting. Jeg klikket, jeg orket ikke å se på videoen siden du ikke kastet. Jeg vet. Jeg bare orker ikke å kaste, jeg bare, gidder liksom. Jeg klarer det ikke, jeg må kaste. Ta med gold. Ok. Jeg har 2 gold. Så ja. Jeg har 3. 3 til, så får vi good apple. Hvis du har, golden apple. Hvis du har en apple da. Jeg har apple. Oh god. Eller så får vi Granny Smith. Golden Granny Smith. Det er kulere. Ja. Nei, jeg kastet akkurat en sopp der jeg kunne lage, altså. Tar det av jeg. Her har det vært noen. Åh, her er en dude. Real. Ja, men jeg tror jeg er litt før deg. Jørgen, han var litt god. Hvor er du? Hvor er du en? Jeg rekker han. Han var one hit. Åh, han tok falling. Hvor? Han på meg i vannet. Åh, tok han. Hvor er du? Jeg har drept han. Ut. Gå mot south. Nei, west er nå, faktisk. West? Hvilken vest? Åh, er du der allerede? What? Jeg har armpants der. Wow! Panties? Eller panties er faktisk G-streng da, på en måte, jeg tror jeg. Jeg tror det er. Jørgen, nå... Nå må jeg fokusere her. Nå må vi fokusere. Jeg tror han tok alle tier 2, så. Ja, men vi tok i hvert fall han. Ja, men jeg har en kek. Jeg har en kek.
Det er mange sånn, det er mange sånn utlandske folk som feiler på å si cake. Jeg har liksom sett på en sånn der i How to Make a Cake tutorial. Og så sier han kjøk. Oh, shit. Hello, I need a kjøk. I can make a kjøk from wheat. Men han, det er akkurat som han gagger hele tiden. Og jeg er så dårlig, Bo. Ha, da er du ikke den eneste. Å, du er her, ja. Boost! Oh, bitches. Oh, shit. Oh, shit. Og han der suger, jeg har møtt han 1000 ganger, jeg. Boost! Du er langt vekk fra meg. Boost, da! Han er, han er ferdig. Har du arrows? Seriøst tror han at jeg skal... Han er hacker! Å, oh, traf. Gjør han? Det må han gjøre. Se, han dør jo aldri! Hvor mange ganger har du hittet han? Hva faen i helvete? Han var for ikke en sånn killer. Kill arrow eller noe? Nei, nei, men det må være region hacks. Det er rart, fy faen. Det! Jeg trenger litt av... Du, hadde ikke du, han der... Her, iron pants. Wow, det er deathmatch allerede, jo! Ja! Hva faen, liksom? Du kan du bæsje på meg, det. Nei, husk ikke si det, da bæsjer du på meg. Jeg føler at jeg må hubbe. Hvor mye points var det foran? 51. Det var ikke lenge siden han sugde bæsjen min. Jørgen? Ja? Ikke si det. Det er ikke sant. Det er litt ekkelt å suge bæsjen det andre. Men du har jo sett det på poop sex. Ja, det er sånn at deathmatch og sånn da. Det er rett til et annet tema, vet du. Jeg har 4 gold. Jeg har 2. Vi rekker det ikke. Nei. Forget it, by the way. Forget it. Har du nyron? Ja. Ja, da kan du lage en flinten stel. Men vi rekker ikke. Ok, der er du. Der er han som holder innerskift. Hallo. Hei, agurk. Han heter agurk. What the hell? Wow, det er tekst. Det er tekst? Er det den hacka? Ja, han hacka. Jeg tror han hacka. Han fikk i hvert fall den komboen på meg. Ja, men nå er den ferdig da. Å, faen. Hva er det han driver med? Han skal selvskading. Fy faen, one hit. Nei, har du mist? Nei! Er det mulig? Åja, ok. Du disconnecter ikke? Nei. Så vidt. Jeg har bare 3 liv, da. Man healer ikke når man legger ut. Nei, jeg vant. Eller, jeg mener jeg drepte. jeg vant. Du har sykt mye bedre armor. Hvor mange bars har du? Siden jeg har bedt kjøst. Jeg mangler 3. No jeg ball. Jeg mangler 3,5. Siden begge suger i båt har vi no ball. Ok. Jeg mangler 3,5. Ta på den av noen andre boots. Jeg har ikke noen andre boots. Men da er det noen her. Nei, det er ikke noen her. Har du andre boots? Vi tar... Nei, men samme. Det er bare en halv bar. Vi tar ikke... Nei, men jeg må kaste ting jeg også da. Ja. Herre, jeg er klar. Herre, jeg er klar. Du kan lo bæsje på meg. Husk ikke si det, da bæsjer du på meg. Jeg gjør ikke det. Pang! Pang! Oh my god, han har jævlig kult skin. Det er teieskinnet, tror jeg. Jeg vet ikke. Men i hvert fall, dette var det noe som sa. Få se, ta armoren. Hæ? Få se på skinnet hans. Åja, ah, det så jeg sted. Det er nice, da. Ja, det er det. Du, jeg skal ikke begynne bak sånn her. Vent da, vi begynner sånn der... Se, begynn der borte. Hvor er du? Bak der. Begynn her. Begynn der ved den diamondblokken der. Så begynner jeg ved den diamondblokken her. Ja, men jeg har ikke hila. Ja, men du bare står der til du hiler. Ok, jeg mangler 1,5 hjerte, så. Ok, da begynner jeg. Nei, vi kan starte! Men jeg må tisse! Det må jeg ha, faktisk. Ok, go! Jeg klarer ikke når jeg må tisse. Prydvørk. Og så bare stikker du, så slemt av deg. Nei, bare ikke da. Åh, jeg trodde jeg lagget der, siden du rørte ikke på deg. Du har så... Let me eat. Hva er ikke det lett i hvit, Madi? Nei, vi kommer til å drive sånn her hele tiden. Orker ikke å ta... Nei, bare ikke. Storm. Scheisen! Heise. Skal vi gjøre det her til vi dør, eller? Nei, det gidder jeg ikke. Gjør det til det blir draw. Kan vi ikke ta sånn air fight eller noe? Nei, vi bare fighter sånn her, vi. Nei, det gidder jeg ikke. Ser.
Ja, hva er vitsig? Man kan ikke dø, da blir draw. Jeg vet. Nå er du litt mer aggressiv her. Det er jo, jeg har ikke slått deg engang da. Oi, da fikk jeg nesten voice crack hvis jeg hadde sagt et halvt ord til. Det er ikke gøy, Jørgen! For meg er det gøy! Nei, nå må jeg spise igjen. Og jeg også. Man må si hei. Cake party! Yeah, gi meg det. Nei, jeg skulle ta cake også! Seriøst? Nei, det er traktor deg. Kom nå, ta cakeen! Ja, men nå har jeg allerede spist. Kake! Ok, nå, glem alt. Halvparten av livet. Glem alt! Delegg! Du, jeg mistet halvparten av livet. Jeg trodde vi skulle gjøre det her, jeg. Det var slemt. Hookers. Det må hile. Skyt fiskesangen om vi går snart ut. Ok, seriøst, nå er det snart Joe her. La meg spise en gang, da. Ok, greit. Og så må jeg hile et hjerte til. Ok, nå kan vi starte. Sånn, det er ett minutt. Herregud, kan vi ikke starte nå. Ja, du vinner uansett, men. Det er ikke lov med flintens stil. Nei, jeg har det ikke engang, jeg. Fy faen. Det kommer til å bli draw. Jeg stikker. Easter egg for the win. Det er vanskelig å finne easter egget. Nei! Altså, må jeg spise? Nå er det draw snart. Delegg! Nei! Tysker! Tysker, ja. Jeg har tysker mister nøtte hver dag. Ja, men det har ikke noe med, connect-ping å gjøre. Hvor lenge varer ett minutt? Too long, my friend! Oh shit, oh shit. Du kaller meg tysker. Nei! Ja, GG. Jeg gikk noe sykt på en. Hæ? Jeg hadde 10 points da. 10? Men i hvert fall, tusen takk for at du så på å like og abonnere. Nei, jeg startet ikke så bra. Tusen takk for at du så på å like og abonnere, så ses vi i neste video. Ha det bra! Dette, folkens, har vært... Jeg bare ikke. I hvert fall, jeg håper dere likte denne videoen. Nå fikk dere bare høre min og Jesper sin outro. Så jeg håper dere kommer til å like mine SK-videoer, eller min SK-video. Legg... Nei, det pleier... Åh, fordi du sa det, så er det vant til å... Ok. Jeg feiler alltid enn å ha med gjester. Dette var det Jørgen og Kåsas. Håper dere likte denne videoen her. Like, kommentere og abonner for mer. Og da ser jeg dere i neste video. Ha det bra! Sindre, er du blind? Jeg var rett bak deg, og så bommet jeg på bål. Gjennom. Jørgen! Åh!